Nord for Sydpolen, sør for ekvator, iskledt, vulkansk og i manges øyne ubebodd av mennesker. Men slik vi ser det, er det også tilholdssted for et eget folk. Mer enn 800 i tallet. Hver med sin plass, sitt virke og 10 meter strandlinje. En befolkning med felles grunn, liten frykt og stor frihet. For ingen bestrider Norges suverenitet over Bouvetøya. Ingen stormakter bestemmer over Bouvet. Og denne selvråderetten er viktig. Det er et sterkt folk. De har vært her lenge, og de er kommet for å bli.